Nå setter vi ut fjellrev her fordi det har gått sterkt tilbake med den bestanden som pleide å være her. Det er bare snakk om et par individ igjen på hele Varanger halvøya. Så nå var tiden inne for å prøve å styrke bestanden og se om vi kan få den opp på et høyere nivå, sånn at de klarer seg selv. Vi har jo et avlsprosjekt som har vært veldig vellykka. Det har jo pågått i over 10 år. Nå skal vi sette ut til sammen 27 fjellrev her på Varangerhalvøya. Her så var det kun sett 2 i fjor, så da får vi opp en full bestand. Og kan gjøre det, få til det samme her som man også har fått til i andre fjellområder, og det brukes jo opp under 10 millioner kroner på dette hvert år, og det er definitivt.